Kjære landsmøte, ærede regenter, kjære Paul, tusen takk for en kjempeflott innledning, men november er faktisk over. I dag så er det 450 dager til valget. Da skal vi forsvare regjeringen. Vi skal sikre gjenvalg til 119 høyreordførere, og vinne enda flere ordførerkjeder. Og viktigst av alt, når det er valgvake, så skal det være enda flere av oss som er valgt inn i kommunestyrer og fylkesting. Men det blir... Ja, takk. Jeg må være stille fordi jeg har så liten tid. Det blir ikke noe enkel walkover. Arbeiderpartiet mener at vi har kjørt alt i grøfta på 8 måneder. SV er mer opptatt av hvem som opererer kneskaden enn at kneskaden blir operert. Og Senterpartiet er mest opptatt av å fortelle om hvor slemme EU er. De vet ikke hva de snakker om. Men selvfølgelig kan vi vinne valget. Det er vi som bygger mer vei. Det er vi som fikser mer åpenhet på polet. Det er faktisk vi som sikrer valgfrihet for de syke, og det er vi som gir flere lærere etterutdanning. Kjære landsmøte, Høyre leverer i regjering. Og til dere AUF-ere som følger streamen, ser jeg meg godt inn i øynene hvis dere klarer. Det er Unge Høyre som er Norges største ungdomsparti. Takk.